Er du klar? Ja. Velkommen til Roar TV 2. Hei. Hei. Nå har du vært I Europa på tur. Hvordan gikk det, Roar? Det gikk ganske bra. Bortsett fra at vi blir færre og færre folk utover, vet du. Satt du igjen noen I Zürich? Nei. Ta med alle hjem. Vin? Alle med alle viktig. Hørte det var litt problemer med å finne veien I Zürich? Ja, han bussjåføren vi hadde, han var ikke helt god. Han visste ikke hvordan vi skulle bruke GPS en gang. Så vi måtte jo ringe hallen og få gataadresse, så vi fikk lagt inn. Kom frem I tid da, spilte en bra match. Kjørte noen runder rundt rundkjøringen, opp og ned og frem og tilbake noen ganger. Men det kom frem, og det ble en bra kamp. Ja. Så var det togtur til... Det var veldig lattelig den hallen vi var I da, for å si det sånn. Det var, vi satt inn I sånne der båser, sånn som vi bygger på utarena, sånn med renner og tak over, og 3,5 meter ned til vant og sånn. Det var jo fint. Og så var det togtur videre. Togtur, ja gutta tok tog, vi kjørte bil. 9,5 timer bil. Til Wien? Ja, jeg får feiret litt tur. Esu så, vi kjørte gjennom Schweiz, gjennom Tyskland og inn I Østerrike. Og det var lite åker å se for eksempel. Det var bare en liten klatt imellom, og så var det bare mais og mais og mais og åker hele veien. Både I Østerrike og Schweiz og Tyskland. Resultatene der nede, hva tenker du om de? Resultatene der nede, bra innsats av gutta. Kjempebra. Så tynn stall og fikk mye ros fra de andre lag og sånn. Også. Vi takler å ha presse. Også forrige helg så var det nye utfordringer I Göteborg. Ja, da hadde vi også en kolabyr sjåfør. Da fikk vi en... Utlending som ikke hadde peiling, han kom redd nettopp, vært der I 2 måneder, han kom fra Gavstad. Men har du GPS, så må du klare å skrive inn adressen på GPS-en. Og han sleit da vi skulle prøve å hjelpe med. Han skrev en liten feil av han, så vi fant det ut til slutt. Kom frem til Frölunda Borg og Academy Campus, eller hva det heter der nede. Lugano, var gøy å møte... Ja, det var gøy å møte Niklas igjen, ja. Lenge siden. Var det et fyr. Han hadde kold, stålkontroll. Ja, han hadde stålkontroll. Han var tidlig ute, så han hadde rappet alt, for å si det sånn. Vi kom og hadde ikke en dritt. Så det var litt dårlig planlagt. Jeg trodde jeg kom til profesjonell klubb, at jeg fikk frukt og alt sånt var line up. Det var ikke frukt, ikke kaffe, ikke hadde matter I garderoben, det var fliser. Og håndkler, vi måtte jo fly rundt og virre rundt der, så... Og fliser I garderoben. Ja, så det var litt skandale. Så gutta gjennom første matchen, så gikk jo gutta på banka sine. Ut. Må jeg forklare litt om det med matter I garderoben, og hvorfor det så viktig? Jo, det jo viktig for det står da på skjøtene. Så du kan ikke gå på betongen? Du kan ikke gå på betong og fliser. Her I garderoben hos oss, så har vi jo teppe. Ja. Andre steder det linoleum, og hva det som går an? Hva som går an? Ja, tepp og sånn gummibelegg, ja. Det som går an. Niklas hadde vært der rappet de fleste gummibeleggene som fantes I bruket der, så... Ingen... Han hadde jo vært her en uke, når vi kom. Ingen omtanke for gamle kolleger? Gamle kolleger? Niklas en hyggelig fyr, han fikk låne utstyret han. For han spilte jo en av dem, og så kunne vi spille hjemme på søndag, så da lånte vi jo ting av ham. Så det greit. Så var det kamp mot Frölunda, lørdag. Ja. Det ble en tung match. Det var en jævlig tung match, fikk en skadet spiller til. Det var ikke det vi tenkte. Så var det hjem. Det gikk bra. Ja. Det gikk bra. Ble det pølsefest? Nei. I morgen så begynner vi å forberede oss siste innspurt til hjemmekamp, årets første skikkelige hjemmekamp. Hvordan forbereder du og de andre materialforvalterne? Vi
er på det. En god del jobb å gjøre. Vi skal matche den servicen vi fikk nedover der. Så, men det begynner å ordne seg. Hva er det dere driver med? Dere jo her til 1:30-2 kvelden før match. Og her fra 7-8-9 om morgenen. Men hva det dere gjør? Vaske tøyet, sørge for at det tørt, henger opp, vaske strømper, drakter. Og kommer jo lag på besøk, så skal du vaske strømper, drakter, vask, håndklær for dem. Både trening og... Så det følge med at ikke maskinen stopper, sikringen går, får, så at alt ruller helt inn. Samtidig du skal gjøre andre ting. Sett ut teip på... Hva tror du om matchene som kommer nå, på torsdag eller lørdag? Det blir tøft. Nå har Martin sin Martin her tilbake, så... Sørvig er klar igjen. Vi håper. Klanen kommer og backer oss opp litt. Det var morsomt. Har vi fått t-skjorter I dag? Ja, fått noen t-skjorter av klanen, jeg setter pris på. Så nå trenger vi bare litt støtt opp på tribunnen der, så fikser gutta resten. Så var det dette med, det jo mye prat om denne brusen. Alexander Bondsaksen ville jo gjerne at du skulle nevne noe om den brusen. Du kan jo først. Ja, alle sammen masse på å få vann og Fanta og Pepsi Max og sånn. Jeg ingen millionær kjøper inn, så skal de være med å drekke av brusen, så får de faen meg betale nå. Så her blir det ikke noe før de har betalt. Hvor mye det skylder deg nå? Nei, det ikke så mye. For meg så det mye som ikke har noe å legge ut. Alle mannene drar. Ja. Så skal du drikke av brus, så må du betale, og jeg kan ikke betale brusen den der. Og om det ikke betalt til neste sending, hva skjer da? Om det ikke betalt til neste sending, jeg kan jo sette en straff på det. Ja. Det gapestokk for dem som ikke gjør opp for seg? Nei, gutta har vel en regel nå for betalinger og sånn. Men skjer ikke noe, så kan jeg sette inn min egen straff. Det blir ikke billig. Alt I rute. Kamp 2 dager til match. Ja. Nå sesongen ordentlig I gang. Det deilig? Ja, det deilig. Jeg kommer I gang. Bare håper jeg får litt mer forsterkninger til seriestart, for nå ser det tynt ut. For jeg har jævlig lyst til å knuse Lørenskog. Du vet at Kenneth Larsen og han Spets har jo prøvd å ringe meg og få meg over. Altså, alle kan kjøpes for penger, så sier jeg det finnes bare en klubb I Norge, og det Vålerenga. Det driter I penger. Det en klubb som gjelder. Så gleder meg til å ta knuser deg, Kenneth.